I dag skal vi snakke om Valiant. Kan dere huske at han måtte miste øyet sitt? Nå er vi på den siden hvor øyet virker. Vi skal gå litt rundt og se. Det vi skal snakke om i dag er hvordan vi trener opp en hest som har vært sykmeldt. Og Valiant, han er jo så snill. Han går med alle slags elever. Han går med eieren sin, og så går han med riddere som er på turnering, og han går med folk på ridekurs, nybegynnere, handikappede, alle mulige. Og han har en tendens til å miste litt muskelstyrke i ryggen sin. Kan dere se det? At du ser her, hvis vi ser for eksempel, han er så snill, jeg kan stå bare gjøre sånn. Ser du at han er litt skarp i ryggen? Det er liksom de lange, store ryggmusklene som ligger her. Det er liksom litt søkk her. Her er skulderen. Så går det litt sånn, her har han plass til å bygge mer. Her går ribbekassa. Og så går det liksom bort her. Og der, ytrefileten, men den skal vi ta og styrke. Det skal vi snakke om i dag. Men vi skal også se litt på at veterinærene har gjort en kjempefin jobb med øyet hans. For han fikk en skade på øyet på beite, hvor han fikk et 2 centimeter langt kutt i øyet sitt når han var på beite. Og se her. Ja, nå ble øyet ditt borte. Kan ikke se noe på denne siden. Men det går helt fint. Han stoler på rytteren, og det er jo nesten som å ha en blindehund i Valiant. Ja, fordi der du ikke kan se på den siden av øyet, så kan du ha en rytter som viser veien. Og han har støv på foten og har full tillit. Så etterpå nå skal vi se hvordan jeg rir hestene for å få dem til å bli sterkere i ryggmuskulaturen sin. Sånn, da har Hanne kommet seg på hesten, vet du, som hun snakket om nettopp. Og så skal vi høre med henne hva hun har tenkt å gjøre og hva hun gjør nå. Hva gjør du, Hanne? Ja, det jeg gjør nå er at jeg skal, det som er viktig nå, fordi vi snakket om de ryggmusklene som ikke var så godt trent. Og når muskler ikke er godt trent, så er det ofte litt vanskelig å få de til å gjøre noen jobb, fordi de er ikke sterke nok. Så da må vi bero en god del på ligamentsystemer og alle sånne ting som hesten har i ryggen fra før, og som ikke er avhengig av noen muskelstyrke. Så det jeg gjør der, først og fremst så får han til å gå og strekke seg. Men jeg går på en liten volte, sånn at han også må bøye seg. Fordi, ja, når jeg bøyde han nå, så hadde han lyst til å strekke seg mer ned og fram. Så jeg bare stiller han litt inn sånn, og så sitter jeg på innvendig sitteknoke. Og det er ikke så lett, for han har lyst til å ha meg ut, for da kan han rette seg ut, og så får han strekke seg. Og da ble han litt treig. Kan dere se det? Og da han blir treig da, det er fordi at da begynte ryggen å slå inn. Da kan han ikke bruke forbeina sine til å skuffe seg av gårde med like lett. Da må han bruke bakbeina. Og det er han ikke vant til. Jo, han er jo en veldig flink hest, altså. Det er ikke noe galt med han. Men akkurat denne tingen er han litt svak i. Og kanskje spesielt akkurat nå, når han ikke har vært i trening etter å ha hatt øyet sitt borte og alt sånt. Ja. Så det er en slags, det er like mye en retrening som det er en trening. Ja, det er det viktigste vi gjør nå. Ja. Men vi må ta hensyn til det han har slitt med litt fra før av også. Eller slitt med. Mange sier til meg, du må ikke bare snakke om det, altså, at hesten sliter med det, eller at det er den feilen. Det er jo ikke det at det er noe gærent, men det er noen ting vi kan gjøre bedre. Ikke sant? Han kan gå litt mer over ryggen, bli enda litt tøffere, enda litt mer pålitelig, enda litt sterkere. Han er jo superpålitelig, trofast av en hest. Så det er ikke noe galt med Valiant. Og snill er han, og alt er bra. Men det jeg ser på da, jeg kjenner at den salen, den vipper ikke som den skal når han beveger seg. Så han er litt flat i bevegelsen under salen. Og det ser hele tiden så må jeg bøye han litt innover, for han har lyst til å rette seg ut. Og da vipper man over på utvendig side, og
og gå rett. Og da, hvis han prøver å gå rett, så går han ikke egentlig rett. Han går skjevt, men rett fremover. For å få han til å bli rakere, så må jeg ri han bøyd. Men nå skal vi se nå. Hvis jeg da skal forklare og vise hvordan du ser under her, inni her er hofteleddet mitt. Inni her. Og når han bare går som han vil, så er det ingen bevegelse her når han går som han vil. Så jeg må be om den bevegelsen med mitt sete ved at jeg gjør det her. Samtidig som jeg bruker skjenkel. Og jeg må dytte litt på han. Og da kan jeg for mange tenke at nå sitter hun og jokker hesten av gårde. Som om hesten går fram ved at jeg sitter og dytter på han med rumpa. Og det er jo ikke sånn, det må skjenkelen gjøre. Men for at han skal begynne å bruke ryggen mer, så må jeg bruke setet mitt sånn som det hadde gått hvis han hadde brukt ryggen. Hvis han hadde brukt ryggen riktig. Altså, som rytteren former sin kropp, former hun også hesten? Ja. Ja. Og hvis hesten ikke har den bevegelsen allerede, så må man liksom prøve å oppmuntre den hesten ved å bevege seg sånn som hesten. Akkurat sånn hvis du skal ri galopp da, så former du jo kroppen din inn i en galoppbevegelse. Litt sånn parallelt forskjøvet bevegelse. Og så gjør hesten det også, så blir det galopp. Ikke sant? Så hvis hesten ikke går over ryggen, så må du bevege kroppen din som om den gikk over ryggen. Og det vil smitte over til hesten. Så da skal jeg prøve å gjøre det nå. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Skjenkel og sete samtidig. Kom igjen. Han er jo ikke verdens flinkeste til å sparke fram bakbeina. Jeg prøver alltid å gjøre det her uten pisk først. Sporer rir jeg nesten aldri med. Det som regel så har jeg ikke kommet så langt med hestene at de trenger det. Jeg merker det at jo bedre de blir, og jo mer de går over ryggen, jo mindre trenger jeg sporer. Men pisk trenger man noen ganger for å få den timingen inn riktig. Og det skal jeg vise litt nå etterpå. Hvis vi bare tar en pause, og jeg finner en pisk. Da tar vi en kort pause. Sånn, da er vi i gang igjen, vet du. Da har vi fått en motivasjonspinne. Og jeg liker de som er litt stive, og som har litt tyngde der hvor jeg har hånda. Veldig lette der. For da kan jeg nemlig gi hesten en lite tapp hver gang han skal sparke fram med det bakbeinet. Og jeg er ikke så veldig flink til å kjenne, i hvert fall ikke når hesten ikke har bakbeinet ordentlig på plass. Sånn som du gjør, Pelle. Så du kan jo kjenne, du setter deg opp og så begynner hesten å tråkke ordentlig med bakbeina helt av seg selv. Ja. Jeg er alt for pudding til å få til det. Ja, det har direkte med stabiliteten gjennom hele ryggraden din å gjøre, ikke sant? Ikke sant? Ja. Så, men jeg skal ikke samle han nå, han er jo ikke i stand til det. Nei. Jeg skal gjøre det jeg er god på, det er å få ryggen til å virke. Og for å få ryggen til å virke, så må setet virke sånn her. Ja, nå er det ikke så verst. Så begynner ryggen å komme, men jeg må også overtale han til å si at avsparket, altså framdriften, skal komme fra bakbeinet. Og så jeg sier sånn, siden jeg ikke kan kjenne bakbeinet så godt, så må jeg telle ved å se på skuldrene. Det er en måte alle kan begynne å lære seg på. Da sier jeg 1, 2, 1, 2, sier forbeinet, ikke sant? 1, 2, 1, 2, så kommer bakbeinet rett før. Så da sier bakbeinet og på så må jeg ta et lite tapp. Ikke sant? So what you're saying is at hver gang hesten skal til å lette bakbeinet fra bakken, så gir du et lite touch med pisken for å liksom forsterke bevegelsen frem. For å forsterke den bevegelsen, så han minnes på at det er der energien kommer fra. Ja. Fordi jeg skal ikke ha bæring. Det er neste steg, ikke sant? Men jeg bare minner på at han skal sparke fra. Det er forskjell på å sparke fra og bære. Det er det. Og det kan du ta et lite foredrag om mens jeg jobber her. Det kan jeg.
Det som Hanne refererer til for øyeblikket, da, la oss holde oss til bruk av pisken for eksempel, eller skjenken for den saks skyld. Så hvis du toucher hesten i det øyeblikket det tilhørende bakbeinet letter fra bakken, altså på det bakbeinet eller i skjenkeleie, så kan du få hesten til å svinge det beinet frem mer. Og her strides de lærde masse om hvorvidt det er det andre beinet som sparker fra mer da, eller hva det er som skjer, og alle de tingene er helt ok. Vi trenger ikke å være, vi klarer uansett ikke å være helt 100% nøyaktige, men det er mye lettere å få hesten til å reagere ved å først få bakbeinet til å svinge frem. Når bakbeinet først har svingt frem, så går det an å bruke pisken opp på rumpa til hesten i det øyeblikket bakbeinet står på bakken og tar vekt, og gi en touch oppå der da. Det vil gjøre at hesten trykker til mer med det bakbeinet og løfter hele kroppen mer frem. Og det er det som Hanne peker på som bæring. Så nå skal vi bare, i hermetegn, ha mer fraspark og svinge gjennom i beina, som resulterer i gjennomslippelighet eller Durchlässigkeit. Og når Hanne får Durchlässigkeit i hesten, da kan hun få lov til å ta over og forklare videre selv. Vær så god. Ja, nå kjenner jeg at han begynner å søke etter kontakten. Ja. Helt der nede, så jeg holder bare tauet. Jeg holder tøylet sånn, ikke sant? Jeg er sånn til å longere at jeg tenker på tau hele tiden. Men han er ennå ikke klar til å ta kontakten, og det vil han ikke være før han har ordentlig ryggbæring. Og kanskje han trenger å være sterkere i ryggmusklene sine før han får til det. Men du så også at en gang imellom så prøvde han å strekke seg, men da napper han til seg sånn som det. Napper til seg tøylen. For han er ikke i stand til å bære seg med, eller å bære ryggen, gå over ryggen med kontakt. Helt ennå. Men kanskje på slutten av økta. Og det vil være et tegn på at ryggmusklene jobber. Så du korrigerer ikke hesten da når den napper til seg tøylen der? Det bare gir etter egentlig. Ja. Jeg vil jo at han skal strekke seg. Jeg vil at her, nå løfter han seg litt i ryggen. Da lente jeg meg litt fremover for å oppmuntre det løftet i ryggen. Ja. Og kan ikke du si noe om forskjellen mellom hvor stigbøylereimene fester og hvor setekroppene kommer? Det kan jeg prøve å få til. Ja, skal jeg prøve å vise det. Det som Hanne refererer til nå, det er at slik som salen er konstruert, så er den konstruert sånn for at du skal kunne gjøre det selv vektløs egentlig i forhold til hestens bevegelsesmønster. Det vil si at sitteknokene sitter 10 eller 15 centimeter bak der stigbøyleinnfestningen er. Så hvis vi tenker sånn her da, at du kan i ett øyeblikk ha all vekten i stigbøylen, du kan se det på Hanne nå, og så løfter rumpa frem av og til, ser dere det? Jeg overdriver veldig sånn at vi skal klare å se det, så det skal være ganske tydelig nå. Og da kjenner hesten også, ja, godt poeng. Og da begynner den salen så vidt det å gynge frem, og hvis du treffer godt med timingen der, så tar du vekten bort fra baksvisselen i det øyeblikket hesten trenger å være lett. Trenger at du er lett der, og så tar du vekten bort fra forsvisselen når hesten trenger å være lett der. Nå overdriver vi veldig, ikke sant? Men prinsipielt så er det det salen er konstruert for å få til. Det vil si at du kan gjøre det selv mindre til plage for hesten, og i tillegg kan du skape den bevegelsen med salen som du ønsker at hesten skal ha i ryggen. Vi skal ta med en bitte liten caveat før Hanne får ordet tilbake også. Det er ikke sånn at vi driver og rir hesten sånn som det her i uke etter uke og måned etter måned. Vi får hesten til å kunne strekke seg gjennom hele ryggen. Det her er det den andre eller tredje økta du jobber med Valiant nå? Det er tredje så vidt. Tredje så vidt det. Men det er som en uke mellom hver gang og sånn. Ja, og da er det noen få minutter med å prøve å få han til å strekke seg, og hvis han klarer det, så plukker vi han opp fordi han går til kontakten. Det var i grunnen det jeg hadde å si om den saken, så da skal Hanne få ordet tilbake. Vær så god, Hanne. Da bytter jeg han, for nå begynner han å respondere. Det som er greia med det her er at hvis han klarer, han er jo av natur litt treig. Han vil gjerne gå litt sakte.
Og det litt fordi at han ikke har helt aksess til frasparket fra bakbeina. Du kan si at han lat i bakbeina, men de kan heller merkes som at han glemmer at han har bakbein. Og da må jeg minne han på det da, at det noe der bak, ikke sant? Og da sier han, åja, det var bakbeina, og da plutselig går han fram. Og at jeg ikke driver å piske eller straffe han, for det går ikke å straffe noen til å gå fortere. Man må vise dem hvordan man kan gjøre det fortere, og det på en mye lettere måte. Og når hesten blir sånn, åja, var det det? Ja, det var lurt, hvis hesten sier det da. Da har vi gjort hesten en tjeneste, og det jo det vi prøver å gjøre hele tiden. At hesten skal få noe igjen for at vi får lov å ri den. Når hesten føler at hvis Hanne sitter på meg, så det mye lettere å gå fram. Eller hvis Pelle sitter på meg, så føler jeg meg mye tøffere. Det klart, da vil de komme. Uansett om de får godis eller ikke. Så nå går han mer energisk fram. Og da kan jeg få lov å ta opp tøylene. Nå synes han det så deilig å gå her. Og det hadde vært, ikke at jeg skulle filme, eller at du filmer nå, så hadde jeg jo bare latt han få lov til det da. Glemte du det? Hvor det? Der, ja. Sånn, ja. Og så må vi gå. Sånn, ja. Og når han går med hodet der, så har vi også automatisk slått av underhalsen. Når han rister på hodet, så det ofte fordi at det spenninger han vil løsne i. Sånn som vi gjør, ikke sant? Nam. Så da han går der, underhalsen slått av, og jeg får i gang litt fraspark her, da skjer det noe under her. Og så må jeg bevege meg med han. Når han beveger seg mer energisk, så vil salen, hvis du ser det, salen beveger seg mer fram og opp og fram og opp. Da vil jeg være med den bevegelsen, og ikke sitte der som en stein i salen, eller en vinglete potetsekk. Jeg må være med, sånn at han kjenner at han ikke, hver gang han prøver å løfte ryggen her, så dulter han borti rumpa mi. Det kjempeviktig. Da straffer jeg han for hvert skritt han prøver å ta, og da vil han gjøre sånt for hvert skritt. Men hvis jeg åpner opp der og lager en tunnel, jeg flytter meg selv sånn at han ikke merker at han går og dulter bort til det håndbrekket som setet mitt utgjør, så vil han gå og strekke seg, og 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, så bygger han muskelstyrke uten at han blir stresset. For hvis han blir stresset, gjør for mye, sånn at han blir sliten, eller at han føler at nå må jeg trave, og jeg klarer ikke å trave med de ryggmusklene på, da gjør vi det motsatte. Da gjør vi at vi trener underhalsen i stedet. Så enkelt det. Jeg skal prøve å ta opp tøylene litt, bare for å vise. Hvis ikke det går, og da må vi tenke at vi må ta hensyn til hesten og hvilket nivå den på. Men hvis vi gjør sånn, og så skal jeg huske på å bruke de samme tingene nå. Og da begynte han så vidt å gå til utvendig tøyle, faktisk. Fra innvendig skjenkel. Jeg må konse litt her. I begynnelsen må man være superfølsom i hendene. For det akkurat som å prøve å fange sommerfugler. Der, ja. Og så 2 sekunder, og så glatt det litt. Sånn, og så må jeg være veldig flink til å gi etter, sånn at han ikke bare knekker unna den kontakten som kommer over overlinja. Så nå prøver han å søke etter den kontakten, og da blir det noen ganger litt hard, og noen ganger litt ikke-eksisterende.
Det må vi bare tåle, og jeg må prøve å gi etter fremover, sånn at han kan søke etter den. Og så ser vi, så tar jeg den opp litt igjen. Og så gir jeg litt, kom igjen, du må gå frem også. Nei, ja. Så der, nå mistet han ryggen helt. Og da må jeg, der kommer ryggen tilbake. Bra, riktig. Så nå, det som skjer nå er at når jeg gir etter nå, så følger han etter kontakten min. Det er det første steget i det arbeidet for å få hesten til kontakten. For i det vi jobbet med i stad var gjennomslippelighet, ikke sant? Og så, nå er han tidvis til lippen i tøyle, og så må jeg gi etter, og så følger han. Så blir han litt hard. Men gjør ikke noe, han driver og øver på det her. Og vi må huske på at han ikke er så sterk i ryggen, og jeg er tung. Eieren hans er mye lettere, så da er det mye lettere for å bære han. Og han er jo også veldig flink til å ri. Det må vi ikke glemme. Sånn. Og skal jeg ta en gang til før vi gir oss. Og så gi etter. Ja. Så bra. Og så tar vi opp. Og det er vanskeligere for han å ta den kontakten igjen når han går opp. Det gjør ingenting. Det er helt vanlig. Øve. Sånn. Og så slipper vi ut. Og så skal jeg, for nå har han mistet ryggen litt grann. Så da må jeg, ja, sånn var det, ja. Og så gir jeg skjenkel i en rytme samtidig som jeg bruker sete. Sete, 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 opp. Frem og opp, frem og opp, frem og opp med sete. Og så bruker jeg skjenkel nå. Og det bruker jeg skjenkel når han beveger på skulderen da. Men det funker. Og jeg har ikke noe vitenskapelig. Ja, nå begynte han å puste. Ja. Kommer det igjen da? Det er akkurat som å prøve å blåse igjennom et sugerør med en knute på. Etter hvert så blir knuten borte. Ja, kom igjen. Ja, så flink ut. Kom igjen. Ja, klarer du? Der, nå kjenner jeg han løfter meg. Du er flink ut. Og da må jeg holde på litt. Sånn han skal liksom få kjenne hvor deilig, hvor smart det er å gå der, og at han ender opp med å bli sånn. Men det trenger ikke dere å sitte og se på, det er bare å fortsette i 10 minutter til. Så, takk for at dere ser på.